Ronny Kjøtsberg, vi er jo under arbeid. Du kommer rett fra forelesning nå inn i, og skal diskutere dette. Men alle har fått med seg NIFU sin rapport. Og det er en veldig åpen prosess til å si vi ønsker å vite hvordan går det. Hva er dere i NTL tenker er viktigst å fokusere på å løse nå, der man har kommet etter tre år? Ja, det er jo flere ting som er nevnt her. Da. Jeg tror det viktigste er at man prøver å ha et litt realistisk bilde til hvem man står igjen. Det var en tillitsvalgt kollega, skal ikke nevne navn, som tok tak i meg i pause og sa at ja, nå har vi satt her hele dagen og hørt på ledere og skrytet av hva de har gjort de siste årene. Så nå må du i hvert fall komme med noe litt andre budskap inn. Og det har jeg jo enda litt lyst til, for jeg føler jo og kjenner jo på mye av det samme som vi har sett fra den NIFU-rapporten har kommet fra særlig tidligere HIST-ansatte. Jeg kommer fra HIST selv. Og på det spørsmålet om kvaliteten på særlig utdanninga da, etter fusjonen, så tenker vi at ja, forskningen viser at 80% av alle omorganiseringer mislykkes i å nå målene sine. Kommer det her til å være et unntak? Vi vet jo at større institusjoner, som ble sagt også før her, det gir større andel administrasjon, mer byråkrati. Det er sagt fusjon er noe som kommer til å pågå kontinuerlig. Så det vil si at nå har man sett i gang prosesser som kommer til å ta ekstra tidsressurser. Og det her skal gjøres samtidig som man skal forbedre undervisningen, man skal forske mer, vi har fått et krav om innovasjon. Og alt det her skal gjøres til det samme folkene som før fusjon, og som allereie fra før jobber mye mer enn normalarbeidsdagen, som alle undersøkelser viser. Så vil det her i sum bidra til bedre kvalitet? Neppe. Kan det bli bra for det? Muligens. Kommer jeg å snakke om en professor etter forrige store omorganisering på NTNU. Så da sa jo det at ja, når ledelsen gjør dumme ting, så finner jo vi på grunnplanet noen måter å få ting til å fungere på i praksis for det. Da. Så det kan jo være at det kommer til å gå greit etter fusjonen, men det betyr ikke at det nødvendigvis er på grunn til fusjonen. Før vi går videre til neste, da, så er det interessant å høre mer, Ronny. Hvordan får vi dette grunnplanet som du snakker om til å gå eller til å bestemme takten, da, som også ledelsen skal gå i? Dette må jo henge sammen. Du har jo helt rett, ikke sant? Det er stor avstand, det er mange ansatte, ikke sant? Det er 7000 som skal finne sammen i en eufori av fantastisk utdanningskvalitet i innovative læringsarealer med bare studenter som trives. Og ikke sant? Vi har vårt å løse. Vi har det. Og vi har det travelt, for vi skal gjøre det i tillegg. Men hva skal til for å samles? Fordi at jeg tenker, bare sånn objektivt da, vi har et samfunnsoppdrag, og det er vi alle som jobber på et universitet, tror jeg, enige i. Hit skal vi, på en måte. Hva er det som hindrer oss i å finne sammen og realisere gevinster sammen? Nå tror jeg nok at utfordringene er ulike på ulike deler av NTNU og på ulike andre deler av sektoren. Det er jo langt fra bare NTNU som har vært gjennom store omstillinger nå. Men ser jo nord for oss, så er det jo virkelig store utfordringer som jeg vil si kommer som en direkte følge til fusjon. Jeg kjenner jo ingeniørutdanningene her best. Det er klart den virkelig store utfordringen der er jo at man har opplevd at det er strukturerne som har holdt ting sammen som har gjort at folk har samarbeidet er pulverisert, og man er kastet og spredt utover, og så har man fått et slags sånn forvaltningsorgan for ingeniørutdanninger som liksom skal holde her tråden sammen, som på langt ned har den styrken og strukturen som man hadde tidligere. Da. Og det gjør jo at det blir litt for sent, litt for lite og litt for ad hoc. Og det har nok vært noen forventninger i prosessen her om tempo. Vet jo, Gunnar Boving snakket veldig mye om lavt hengende frukter en stund som måtte plukkes. Jeg tror man skal være forsiktig med å plukke fruktene for fort, for da er de fortsatt sur. Og det tror jeg man opplever litt på enkelte plasser i organisasjonen nå. Ja, når det gjelder utfordringene som der omorganiseringer skulle svare på, så var de hovedsakelig beskrevet som faglig. De skulle ha bedre kvalitet i forskning, utdanning og så videre. Og så velger man å svare på faglige problemer med organisatoriske endringer. Og for meg så virker det litt sånn preget av at hvis alt du har en hammer, så ser alt ut som spiker. Ikke sant? Så hvis man jobber i ledelse, organisasjoner, jobber i departement, politisk, så tenker man organisasjon, og da finner man jo løsningene der.
jeg tror ikke at alternativet til de omorganiseringene har vært å fortsette som før. Men man kunne se for seg veldig mange interessante faglige samarbeid som man kunne ha laget og som kunne ha bedret kvaliteten uten at man har gått inn i det her fusjonene. Men det blir jo kontrafaktisk historieskriving da, det er jo et usikkert fagområde. Men denne fusjonen kan jo nå få veldig alvorlige negative konsekvenser. Vil det bli utdannet lærere, sykepleiere, ingeniører over hele landet i fremtiden, og jamføre diskusjonen nå om Nord Universitet lenger opp? Det er langt fra sikkert, og det er alvorlige konsekvenser, og det er jo på en måte et ansvar som politisk nivå nå har skyvd ned på universitetsstyret rundt omkring. Det ligner jo litt på helseregionene og diskusjonen om lokalsykehus for den del. Et blikk utenfra igjen. Ja, jeg kan si to ting. Innen de organisasjonene skal jeg jo si til lederne, ikke gå fortere fram. Jeg lar dere ha med dere de ansatte. Skaper man strekk i laget, så går det utover kvaliteten på det meste som foregår på institusjonen. På et overordnet nasjonalt nivå, sørg for at det faktisk går an å få seg høyere utdanning uansett hvor du bor her i landet. Det føler jeg står i faren.